Velkommen til Victor Chris og Rob Gamer. Ja, det er en serie hvor vi viser mange forskjellige historier gjennom mange forskjellige typer spill. Og i dag skal vi spille Grounded, et spill der vi har blitt bitte, bitte små. Vi vet ikke hvorfor vi har blitt krympa. Vi vet ikke hva som skjer. Vi vet ikke hvorfor. Hva er det som skjer? Vi skal inn i en verden hvor vi har blitt krympa. Jeg vet ikke hvorfor, og jeg vet ikke hvordan, og jeg vet ikke hva som skjer. Men det er vel det vi skal finne ut av. Mysteriet! Hvordan skal vi bli stor igjen? Hva skjer? La oss gå inn i det her universet. Bittelille universet! Ja. Nei, det er et svært univers. Når vi er mindre, så er det relativt større. Altså, det kan du si om jorda. Vi lever jo i en gigantisk verden, men den er jo ganske liten i forhold til resten. Vi har altså landet i en slags rar koffert. Se her, da! Hva er det her for noe? Det er noe som har blitt sprøyta inn i oss, eller noe. Det ser ut som at vi er liksom blitt satt inn i en koffert som actionfigurer. Ja. Ja, for vi har fått sånn serum inn i hånda, ser dere? Fordi, ja. Ok, jeg begynner å bli sulten og tørst, og jeg vil ut i sola. Det var sånn at gresset er som trær. Ja. Hei, det er en, et lite telt her borte. Det ser ut som en sånn research-telt. Ok, så her kan vi putte inn all slags mulige ting for å research hva vi kan lage av hvert ting. Så hvis man er litt usikker på hva man holder i hånda, for eksempel den steinen du holder i hånda, så kan vi analysere den for å få en maskin til å bestemme hva slags ting vi skal kalle det. Men kan jeg lære meg å lage våpen og sånn med en forskjellig her? Å ja! Og så får jeg opp min brain power! Å, se bak deg! Hæ? En maur! Hei, Mauri! Ikke for lett, han! Look at the size of that ass! Han kan være, han kan være farlig. Vet du hva det er som er farlig her? Jeg er den største. Tenk litt. Hva er det du gjør? Nei, du! Victor! Victor! Han blir sint! Hva gjør du? Au! Tom! Kom tilbake! Kom igjen, Magin! Jeg drept den. Du drepte han? Ja. Du er brutal. Au! Au! Slutt å slå meg! Er dere? Ja. Jeg fant en kassett. Så her er altså han professoren som kanskje startet det her, da. Jeg kan bekrefte at folk snakket sånn på 90-tallet. Jeg har funnet en knapp som blinker. Jeg trykker på en push, spørsmålstegn. Ja. Du vet, jeg elsker å trykke på knappa. Oi! Activate. Ja, nå hogner jeg den her som blokkerer for laseren. Ok, det funker ikke. Jeg går og analyserer den her steinen. Kanskje jeg lærer mer. Ja, gjør det. Det var en god idé. Kanskje jeg lærer å lage en steinøks? Det gjør jeg! Ja, nice! Jeg har en øks, gutta! Nå er den ene laseren tilbake. Nice! Men det er en annen laser som blinker oppi der. Oi, nei! Se den svære fuglen! Jeg tror vi må gå mot den svære fuglen faktisk, for å finne ut hva som er gærlig med den laseren bort på der. Herregud, en stor marihøne kom rett på. Marihøne er jo snill, Chris. Ja, men de er jo ekle. Ladybug coming through. Vi kan gå på den. Jeg bruker den til å ri. Hei, jeg vil også. Nei, det er min marihøne. Det er vår marihøne. Men gutta, nå glemmer vi det vi faktisk skal gjøre. Og det er jo forhold til den laseren der bort på. Jeg kan beskytte dere nå, for jeg har spyd. Oi! De sitter og spiser på ledningen! Fjern dem! Æsj, det er sånn termitt. Er det flere? Oi, det er flere, ja. Jeg tror vi må bare jobbe oss nedover her. Æsj, det er jævlig støgge. Eller jobbe oss oppover, eller? Jeg tror det er flere her inne, da. Ja, de er innover her. Å, det er dritmørkt her! Jeg ser ingenting. Det er kålmørkt her. Å, hjelp. Vent på meg, kjenn ned. Å, jeg blir angrepet! Hvor er du? Au! Ser du ingenting? Nei, jeg ser ingenting. Jeg må ut. Hjelp. Jeg kan lage en torch. Jeg har torch nå, gutta, så nå kan vi gå inn i det mørke rommet. Jeg har ikke noe lyst til å gå inn her. Jo, da bli med. Jeg må si det at jeg blir litt nervøs av alle insektene. De er mange her. Ja, de ødelegger ledningen til laseren. Det er dem som ødelegger laseren. Gutta, det står drink or die, står det her.
Ja, da må du drikke. Vi må finne vann. Du må skynde deg og finne å drikke, Rob. Ja, ja. Vi har drukket, skjønner du. Skjønner, vi passer på helsa vår. Ja, men fader da. Jeg prøvde å passe på dere. Du husker du må ta på din egen redningsvest før du tar på andres. Her er vann. Jeg drikker nå. Det er sånn vann som ikke er bra for deg. Jeg ble svimmel. Du må drikke vann fra bladene. Regnet. Her er det. Ja, der ser jeg. Jeg ser vanndroppet. Ja, bra. Vi må tilbake til det laserpeket, gutta. Vi må tenke på helsa til Rob her. Ja, men vi må bli stor. Hvis vi blir stor, så kan vi få middag hjem til mamma og pappa. Ja, det er sant. Oi! Det skjer noe her. Jeg kan trykke på en knapp igjen. Jeg trykker på knappen. Oi. Ja. Og nå er det noe som skjer. Nå blir vi stor, gutta. Nei, ikke allerede. Jo, da. Kjære du? We'll be big boys. Jeg kjenner meg litt større allerede. Oi. Hva skjedde nå? Nå... Det er retningen her. Det er mot det store treet. Det svære, svære treet med fine farger. Ja, skal vi gå dit? Hvorfor ble vi ikke store? Jeg vet ikke. Jeg begynner å bli kjempesulten. Kanskje vi burde lage ly? Ja, det også. Det begynner å bli mørkt. Skal vi sove? Så det blir morgen? Kom, nå går vi og legger oss, gutta. Er det plass til alle? Ja, da, vi spiser oss. Ja, vi spuner inn her. Hæ? Ja, det er noen rare glødegreier opp med det treet. Så du ikke det? Skal vi stikke dit? Ja. Vi må høste inn masse planter og insekt og alt, sånn at vi bare kan bli litt sterkere. Fordi vi kan ikke dra til det treet uten å bli litt sterkere, i hvert fall. Så nå er misjonen vårt å sanke og jakte. Ja. Hva er det for en rar lyd? Hva skjer? Han angriper en maurbar eller noe. Nei, det var en slags svær kropp! Nei, slutt å tull, Victor. Å, fy flate, Chris, hvis du hadde sett den, du hadde dødd. Jeg bare blir her, jeg. Å, æsj! Er det edderkoppen du så, Victor? Nei. Jeg så en annen sånn rar greie. Jeg ser edderkopp her. Skal vi prøve å drepe den? Det kan bli hardt. Prøv å ta et liv på den og se hva som skjer. Og så løper jeg. Nei! Nei! Han har fanget meg! Please! Chris! Hæ? Jeg hadde rett av deg! Hvor er du, han? Victor! Jeg er på å analysere, Rob. Jeg er litt opptatt akkurat nå. Jeg driver å bygge workbench. Å, fy faen. Vi kommer. Ja, hvor er jeg? Vi springer sammen, Chris. Ja. Hvor er du? Jeg er rett bak deg. Ja, ok. Oi, jeg vil ikke... Rob? Rob! Hvor er jeg, da? Herregud. Hjelp meg! Victor! Ja, da kommer du med en gang, Gris! Skikke! Top! I love you! Kom deg opp! I love you, man! Bra! Au! Nå kommer jeg bak deg igjen! Nei, jeg fler! Årgen! Jeg har en bittelite liv! Rob! Oh. Nei, Rob, hjelp! Der sitter jævlig langt inne, Chris. Å, tusen takk. Jeg hadde reddet deg. Hei! Sverd i stenen! Hæ? Sverd i stenen. Kan du ta den? Jeg prøver. Ja! Jeg er the chosen one. Nei. Tuller du? Nice. Look at my larva blade. Wow. Kan vi drepe de der marihønene for å få noen? Jeg tipper det. Da prøver jeg. Men de er så snille. Det var sterk, eller? Det var dritsterk! Au! Nå var det dunket meg på grunn av at du gjorde det. Hjelp! Små hender, kom igjen! Æsj! Hva er ditt av oss? Du må hjelpe meg! Han angriper ikke lenger. Jo! Nei, han gjør ikke det. Han har ikke røde øya. Se på meg! Nei, han har ikke røde øya. Vær snill. Herregud. Det var en liten edderkopp som tok spindelvev på. Dritsterk, Victor. Ja, han tok meg på one shot. Han one shotta meg. Spillet var jo dritvanskelig. Æsj! Det søver en edderkopp inne her.
Den er stor. Tror du det noen ting der vi må hente, Victor? Jeg ble litt sjukka opp her. Jeg må se. Vakna! Chris! Herregud! Chris! Everyone, yes! Spider! Gutta! Herregud, jeg får frysning over hele kroppen. Nei, jeg må gå fra deg og gå til Rob. Ok, nå stikker han. Han stikker. Han har gitt opp. Du må holde inne! Ja, gjør det. Nei, du gjorde ikke det. Jeg dør snart. Ja, vi kommer nå. Syv sekunder. Oi, shit. Ikke lett å se deg. Ok, dere var en boss, gutta. Dere var en boss. Det skal vi ikke... Det var på sekunder. Ok, nå må vi løpe. Jeg er redd nå. Det var en marihønn. Dem er snill. Foreløpig. Her er vi trygge. Ok, vi må fortsatt bare samle ressurser, da. Ja. Vi samler ressurser, og så holder vi oss opp med den workbenchen bort på der. Ja. Å, det er mitt! Å, hva er det her for noe? Se på der. Grønne greia. Ja, det var en sånn scab-greia. Scab-scheme? Ja, jeg fikk en sånn scab-scheme. Oh. Au! Den midten er sjukt irriterende. Hvor langt skal du jage meg, din støgge lille rønne? Hva er de der farlige, de der? Hæ? Ja. De sa at den så som han pakket. Det stikker jeg derfra. Gjør det. Kom til basen vår. Men skulle vi ikke samle ting? Jo. Jeg fant en ny tape. I've thought about this in circles for days now, though I must figure out how to return shrunk objects to their original size. Det virker som han har funnet ut av det, jo. Nei. Ja, da er vi skrudd, da. Ja. Veldig greit. Dette er livet vårt nå, gutta. Let's go sleep, guys. Ok, er vi klar til å utforske det treet der det ser ut som det brenner? Jeg har vært klar for det lenge. Eller jeg har ikke vært klar for det, men jeg har vært klar for det. Skal vi nærme oss det treet nå? Vi tar mauren først. Åh, her er sånne acorns! Hei, nice! Da kan vi lage spade. Åh, nice! Acorn shell. Craft. Kan jeg craft noen spade? Acorn shovel, yeah! Så bra. Her! Åh, jeg får den! Vi kan lage ting av hele larvegreiene her. Det er en bie der oppe, og så er det to edderkopper inni det treet der. Ok, så vi må passe oss inn i treet da. Skal vi prøve å gå rundt for å se om vi går til flammen? Ja, men flammen er jo rett bak her. Flammen er jo rett bak her. Ja, så ja, vi går rundt. Jeg tipper det inn her hvis det er. Oi, det er en slags lab. Lab, ja. Sånn som en romstasjon. Labstasjon. Åh, det var kult. Hallo, gale professor. Eksploderte der? Oi, shit. Det ser ut som det er et par eksperiment som har gått litt galt. Her er det, vet du. Oh, ja, han holder på å jobbe med hvordan man kan bli stor. Og... Ja. Vi kan lage masse sånn armor av acorn-greier nå, så det er lurt å plukke opp mye av acorn-greier. Oh, nei, her er en robot som er skadet. Jeg hjelper han. Han har bart. Han var cake. Hei, Burgle. Ja. Jeg har forklart oss. Vi vil bli stor igjen. You are miniaturized by Dr. Tully's spacer device. In fact, I cannot seem to recall much of anything. Okay, så vi må få tak i minnene til denne roboten her. Sånn at han kan fortelle oss hvordan vi kan bli store igjen. Rob. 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 Ja. Hei. Hvorfor gjør du sånn? Hei. Han visker meg nå. Hvordan gjør du det der? Jeg skal bare si at du... Du kan klare det. Bare... Så lenge du tror nok på deg selv, så kan du klare alt du vil i verden. Victor. Jeg løy til Rob. Oh, ja, det kan vi! Boys! Hæ? Jeg åpner døra her. Oh. Det var den viktige labben. Ah, her har vi research-ting. Raw science. Vi må ha more acorns. Åh, der kommer en gris fra edderkopper! Åh, dere stikker ut? Ja. Ja, vi tok en liten tur ut.
Hold on to that! No! Help! Jeg løp inn! Jeg løp inn! Nei, han tok meg! Stå i ro! Å, fy til katten, vi må inn igjen. Jeg orker ikke å være her. Æsj, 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 æsj. Æsj! Han tok meg her! Du finner kvart. Hjelp meg! I'm falling and I can't get up! Du tuller! I'm falling and I can't get up! Å, hjelp! Jeg kommer ikke ut nå. Han står rett med døra. Vet du, han er på vei inn. Han går. Jeg gjør han? Ja, han går. Men han har laget et hi rett utenfor. Neida, han går inn i treet. Hæsj. Hæsj, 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 hæsj. Takk. Up, vi må inn. Nei. In Vi kan ikke være her ute. Det er masse edderkopper. Vi må gå rundt. Jeg tror vi kan gå inn i den hemmelige veien vi ikke gikk. For da fant jeg noen nye ting. Og så var det ants der, og det klarer vi å ta. Er dere ikke enige i det? Jo. Flash! Nei, for det er jo... Nei, det er bare mørkt. Det er ants, er det ikke det? Ja, men de er store. Åja, dere gikk en annen vei enn meg. Ja, det er en hemmelig vei her, Victor. Jeg gikk en annen hemmelig vei, tydeligvis. Kanskje vi møtes, da? Ja, det er det nok. Oi. Hæ? Giant? What? Ja, jeg tror ikke vi skal gå ned hit, liksom er giant. Tror ikke jeg det, faktisk. Nei, vi går herfra. Vi visste ikke. Nå vil jeg hjem. Kanskje vi skal lage oss en base her? Vi burde gå ut og finne noe gress. Da skal vi stikke ut, da. Jeg har så mye annet valg, altså. Her, ja. Det er perfekt. Rett her. Men nå begynner det å bli mørkt, er det? Chris? Hjelp! Chris, du må løpe inn! Hjelp! Det er bare meg og deg nå, Victor. Han følger jo etter! Å nei, nå lar han spindle rett med basen vår! Missing! Se det bildet av oss på den missing-boksen. Dere, kom tilbake! Du som har kommet etter oss. Ja, Chris. Ikke vær så drama, Kevin. Enn om det er noe i vannet. Hva er nede i vannet? Det er dypt. Det er dypt. Jeg så ingenting. Jeg tror ikke det er farlig. Oh, fucking! Jo, men de der er ikke så ille. De der... Jo, tro meg at den var ille. Den har... Hold deg unna den! Hold deg unna den! Den er rask! Gutta, den hjelper meg. Den vil drepe meg. Da må du offre deg selv, Victor. Nei! Han er kjemperask! Å, det er mange! Han går ut til Kristen, da. Å, søren! Hjelp! Løp, Chris! Hjelp! Ikke mot oss! Hjelp! Herregud, det spillet her stresser meg. Jeg har litt lyst til å sove nå. Hjelp! Hva var det jeg sa i sted? Jeg sa vi burde legge oss, for det er midt på natta, og det kan komme skumle skapninger inn fra mørket. Hva er det som skjer nå? Hopp inn i den brusboksen. Victor, her. Gå bort for meg! Nei. Han spiser Victor! Ok, Chris, jeg står og passer på at ingen kommer og tar deg, mens du redder den. Du tuller. Og han... Gikk han? Tiny Pete needs food badly. Tiny Pete? Gotta get up, Max. Thanks, buddy. Thanks, buddy. Å nei. He's back! Inn her. Her er det trygt. Her kan ingen ta oss. Kan vi sove her? Nei, det er invalid surface her. Ok, nei, da får vi komme oss tilbake til teltet vårt rett utenfor. Bort på her, da. Kom. Jeg følger deg, Victor. Rett bak deg. I'm ready to eat my pillow. I'm so tired. I'm ready to eat my pillow. Åh, ja, gutta! Altså... Vi har jo kommet et stykke på veien, vil jeg si. Vi har samlet opp litt ting. Vi har funnet en liten base, vi har funnet en lab og en vennerobot som vi må finne minnene til, sånn at vi kan bli store igjen. Men jeg tror det er på tide for oss å hvile nå. Ja, jeg tror det. Jeg tror vi må sove. Ja, jeg tror det. Ok. Vi ses i neste del av eventyret Grounded. Ha det! Ha det! Du har husarrest!